Nå står vi i en avdeling i utstillingen hvor vi kan se motiver som kunstnerne i Holmsbu malte de første åra som de var i denne kunstnerkolonien. Og det er badende gutter, og det er landskap med Drammensfjorden som motiv. Og bak meg her så ser dere Henrik Sørensens motiv Badende gutter, som var ferdig i 1914, men som han begynte på allerede i 1913. Men Henrik Sørensen, da han kom hit i 1911 for første gang og besøkte Olof Wold Torne og Thorvald Eriksen, som var her allerede, så var det ikke kjærlighet ved første blikk, rett og slett. Han skriver et brev fra oppholdet hvor han uttrykker en misnøye for sjø og luft og sommerturister, og noterer ned i brevet: «Jeg var nede ved sjøen, bare badet, drakk champagne og ble fet. Fy for et liv! Dit drar jeg ikke på lenge. Det må være noe i luften som virker på hjernen sånn dyssende.» I 1913 kom han tilbake til Holmsbu, og den sommeren var det badende gutter som sto som tema for alle de tre kunstnerne, Olof Wold Torne, Thorvald Eriksen og Henrik Sørensen. Og det er lokale gutter, men det er også badegjester som sto modeller for disse kunstnerne denne sommeren. Han malte det på en strand som var rett ved huset han leide i Støa, et lite tettsted, kanskje en 2-3 kilometer fra Holmsbu sentrum. Dette var det som ble kjernen eller møtestedet for kunstnerne i kolonien, og Olof Wold Torne leide et hus som var 100 meter unna. Vi har et fotografi som viser at Henrik Sørensen maler dette motivet med guttene som skal bade. Og det som er interessant med det fotografiet er jo for det første at det viser kunstnerne som friluftsmalere. Det de gjorde når de var her i Holmsbu, det var at de sto ute og tok med malesakene ut og sto foran motivene. Og det andre som er interessant her er jo disse menneskene som står i bakgrunnen, eller sitter i bakgrunnen. De har virkelig god tid, ser det ut som. Det er noen lokale barn mest sannsynlig som morer seg og synes det er spennende at disse kunstnerne har kommet og slått seg til her i Holmsbu. Henrik Sørensen var den av kunstnerne som trivdes med publikum. Han mora seg med dem, kunne slenge noen mynter til dem og prata med dem, mens Thorvald Eriksen var den som helst ville stå i fred og ikke bli forstyrret. Også Olof Wold Torne malte badende gutter den sommeren i 1913. I likhet med Henrik Sørensen så er han veldig opptatt av linjene. Han skriver i et brev fra dette oppholdet: «Jeg har jo holdt på med badegutter i hele sommer, og det har vært meget vanskelig å gjøre. Det er tydelig at jeg mangler øvelse i skissemaling efter modell.» Motivet er malt rett utenfor huset som han leide. Han har tatt med nevøen sin på fjellknausen, som er rett ved stranda der Sørensen sto og malte. Han er oppgitt denne sommeren, for etter hvert så merker han at det florerer av familier med barn. «Det er nærmest blitt som en feriekoloni her», skriver han i et brev. Det tok ikke lang tid før han pakket sammen sakene og tok med seg familien og dro hjem igjen. Vi har også et maleri av Thorvald Eriksen med på utstillingen som heter «Sommerdag i Holmsbu», som han malte i 1916. Her kan dere se guttene som trolig skal ut og bade, er nærmest bortgjemt i landskapet. Det er tre gutter, to på høyre side og en på venstre side. Og til forskjell fra Henrik Sørensen og Olof Wold Torne, så er ikke Thorvald Eriksen så opptatt av linjene og det dekorative. Her flyter fargene litt mer over i hverandre. Det er ganske så pastost malt, og som gir en fantastisk følelse av hvor deilig denne sommerdagen i Holmsbu må ha vært.